Visste du at mer enn 100 000 arbeidsplasser i Norge er knyttet til havet vårt? Jeg har vært med på å utvikle en undervannsdrone som gir oss muligheten til å lære mer om havet og hvordan vi tar vare på det. Underveis i utviklingen har det vært viktig å teste teknologien i ulike forhold. Og Redningsselskapet har stilt opp og gitt oss verdifull innsikt i hvordan den fungerer under de krevende forholdene som de arbeider under. For oss var dette kjempeverdifullt. Redningsselskapet trenger oss også, og støtte fra næringslivet er avgjørende. Når havet er arbeidsplassen din, er sikkerhet viktig. Kystberedskapen vår er best når vi arbeider sammen.